finne ut av hvor bane 1 går hen. Med bilen Termination. Og så sikter han mot målportet. Jobber og sliter Joakim. Og vi har dagens høste! Store landet i Olafur. Men han er altså tilbake i Skien. Her han vant for 2 år siden. Etter en dramatisk kamp mot Oskar Johannesen. Og Olafur han... Oskar det gjennom. Olafur, bilen kontrollert mot toppen. Legger seg helt ut til høyre, han har funnet veien opp Olafur. Det ser så lett ut for inn. Og Kajsa er i gang med sin knallgule bøgging. Og går voldsomt helt opp i den! Og Kajsa, han er på vei ned igjen! Oi, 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 det ble en solid rulle for svensken, og bakhjulet av, og det ble det! Innom den ene porten, han skal i hvert fall få noen fratrekk der. Det ser leker lett ut dette her forhåndet. Og det klippet som delt mest av alle klipp i formen Offroad, det nettopp her på Nenset Sandtak og Arne Johansen. Med nærmere 40 millioner klipp. Her er Arne Johansen på vei opp i bane 1. Og han er med selvfølgelig Arne Johansen. Han er på toppen der. Alexander på vei opp. Så langt så ser det greit ut, og bilen holder inn. Der han jobber den veldig toppen her, legger han i pass en del poeng i den porten dessverre for islendingen. Og her er det målporten igjen. Og man skal ha et håp om å holde følge med de aller beste. Han jobber. Ja da, han er oppe i islendingen. Han også går ut mot høyre. Sjøklubben på vei opp, kjører sitt første løp med bilen, og det ser ikke seriøs ut. Han har hatt en strålende sesong, Arne Karlsen fra Amcar og Trøndelag. Og han har så lyst på en... Da er det bare toppen igjen, drifter mye lenger ut enn de foregående, men har los på målporten. Det er ingen problemer for Tuvinsein og Martin Karlsen. Ingen kompressor. Rundt 650 hestekrefter har ikke vognen og panseret. Hele aluminium, små blokk. Så er det mye lystgass vi blir med, og mye kompressor. Det er jo liksom to mot rundt sett. Ok, Magne Eivsa har en aksje. Ingen går mot toppen, og nå. Faktisk var på utsida, det var på innsida, det litt vanskelig å si herfra, vi får hva dommerne sier. Det ser i hvert fall veldig, veldig bra ut på Tor Egil Torland, som har slitt i år med litt tekniske bugs, som vi kan si det sånn. Nå ser det ut som mekanikerne har funnet bilen. Skal få greie på om bilen har fått nytt navn, men forløpig så kaller vi den Thunderbolt. Det er det vi er kjent som i alle år. Erfaren fører, har kjørt begge klasser i Formel Offroad, og Europamester i biltrial. Og det en lek å se Rodeo på vei mot toppen.
Hon hade lekestua här i barnet. Leken är lätt ut och Tommy Leuten och jag är upp första del av banan. Löpen. Tommy Leuten och jag lägger i varför ett bra grundlag på finnen. Han är på toppen. Och här i fjol har vi ingen banestart på grund av tekniska problem. Och 800 är men på sitt beste så har han vært nesten usjålig. Dessverre så har det vært tekniske ting som har skottet på. La oss håpe at også Våga har fått friks på bilen med Kåk. Han er altså regjerende nesmester, trønderen som nå er i banen. Leikopper på toppen. Nærmere 300 000 norske kroner. Og så Arne trøkker til her. Fortsatt bøtter og spann med erfaring, kjenner bilen godt etter mange, mange år bak ratt i Lightfoot. Den er singleseteren, så er han på vei mot mål, Arne Johannesen. Og han setter et visst press på de andre, og selv om det er første bil i potten da. Og trør til veldig i stendingen. Ja da, det ser bra ut nå for Snorri Thor Arnason. Nå er han der vi forventet at han skulle være, det er i hvert fall den raskeste bilen igjennom. Det er noe på en kontrakt. På vei mot mål, og en god skår i bane 2, og klatrer på resultatlisten med Joachim Knudsen. Wheel in needs at toppskåren av overfør Brage Jonsson. This car, this track is not getting any easier, and he is in big trouble! Det er sterk krefter i Kvikstad. Men det går litt opp ned, det står tidlig opp dessverre for Jens Erik Klausen. Uvisst hvor mange poeng han fikk. Men det ser veldig pent ut for Roger Fossen og trønderen, han tar seg videre! Og nå setter Roger Fossen, den regjerende mesteren fra Island i fjor, han setter de andre under et voldsomt press her i bane 2. Han leker seg her! Han sliter han med Rolf Kaiser. Får ikke nesa i været, tar et rygg minus 40 poeng, og så kommer han igjen med et nytt forsøk. Har de vært rundt, så får de ikke fortsette. Det ble noen fratrekk der, men det betyr mindre det på Arne. Han vil fortsatt være med der oppe i toppen, for han er snart igjennom mål igjen. Arne Johansen altså, setter igjen standard. Om han klarer denne å spe bort på kanten, og han satser i alt i islendingen. Han har to hjul igjennom, klokker deg, og han er med. Det er nå akkurat på islendingen. Bare for å ta og føle litt på hvordan det skal være!
Han gjør det enda mer elegant enn Tor-Egil Solan. Sto og balanserte der på to hjul, og så vrir han bare rundt og lander den sikkert som banken. Fyrer på vei mot toppen, og heia Isak! Det bedre å vente. Ja, på Blesvik går også til! Det var vel en ny klokkeregn passering! Nå så lett han får det til å se ut! På Blesvik, fra Kvanal Telemark og fra Risøl! På vei mot toppen, der og det jo! Og han er sant, og så fyrer han det han har! Ja da, de går høyt nå, ja! Og islendingen er tilbake igjen! De satte standarden her! Minus 40 poeng foran. Se hva han gjør i den neste vanskelige porten. Fantastisk bil dette her. Og en fantastisk fører som har kommet tilbake etter en alvorlig skade. Alle trodde det var kroken på døra. Og han trekker seg pekker forbi. Det er nesten som å se på tegnefilm. Det er nesten som han tror. Han ikke tror sine egne øyne. De opphever tyngdekraften disse gutta her. Og Martin Mikkelsen har også en berøring til der oppe, men kom seg i hvert fall opp. Fungerte mye bedre nå på andre forsøket. Det kan være gassproblemer, og det kan være fuelproblemer. Det er småting som kan sette en sånn racingmotor ut av spill.
10% fortsatt. Det kan vi høre, det smeller og putter voldsomt I veggen her. Men ta det pent og rolig mot toppen. Det blir noe fratrekk her og der for Rolf Kaiser. Det spiller mindre rolle. Dette virkelig en mann som kører kun for å ha det gøy. Og resultatet det betyr mindre. For et kjørehjerte, Arne Hansen!